Kjære kristne, ut fra naturens egen gang, vi vet jo så vel, 9 måneder må et barn hvile i mors liv før det kan fødes. Men på grunn av det, så er det altså slik at disse 2 viktige og for oss litt motsigende hendelser kommer nesten på samme tid. Dette at Jesus blir født inn i vår verden, og det at han som voksen mann både lider og blir korsfestet, og så frem til oppstandelsen. De første kristne, det var jo først og fremst oppstandelsen som gjorde selve skillet. Se, han har overvunnet døden. Men så begynner man å tenke, hvem er denne Jesus som overvant døden? Og så, ikke minst, evangelisten Lukas. Det er faktisk de teologer som mener at han selv har vært, og skal vi si det på moderne, intervjuet Maria. Han er den eneste som beretter dette. Og han gjør det i detalj. For det som vi til og med måtte skape et eget ord for i kirken, for det fantes ikke noe slikt. Det som på latin heter incarnatio, og er på norsk blitt til inkarnasjon. Det at Gud går inn i kjødet, altså Gud blir et menneske som vi, det er en forutsetning for det som så videre skal skje. Samtidig så er det også de store linjer gjennom menneskenes historie som trekkes opp her. La meg bare minne om det i middelalderens ordelag. De sier Eva ble til Ave. Og det er for å si at vår mytiske formor Eva, som også var full av nåde, slik som også hennes mann Adam var, for det var mennesker uten synd. Men der hvor hun grep synden og sa ja til den, så er denne nye Eva, Maria, den som i stedet sier det skjer meg efter din vilje. Se, her kommer jeg, Herre. Jeg skal gjøre din vilje. De ordene tolker kirken fra Salmenes bok som at gjelder Kristus selv. Men vi ser at faktisk i større grad enn sentimentalitet og følelser er det både når det gjelder Kristus selv og når det gjelder hans mor Maria, et spørsmål om vilje. En vilje til å vende seg dit Herren peker. Slik er det også med oss. Vi vet at ikke minst i de senere århundrer, så har vi, fordi vi er så opptatt av følelser, og følelser er ikke bare galt, det er også fine ting, men nettopp på grunn av det, så har vi også vendt oss til å si at slik Jesus ble født i Marias liv, slik må han også fødes i oss. Da er vi inne hos mystikerne. Men det er klart, det er slik det er. Jesus, ja, en ting, gjennom sin nåde i sakramentene og ikke minst gjennom eukaristien som vi igjen skal motta i dag, så kommer han inn i oss, helt fysisk, men det er også på det åndelige vis. Vi er kalt til å være Kristusbærere. Det er nettopp gjennom oss at Kristus kan gå ut i verden fremdeles i dag. Og dette skriver seg da inn i, som Hebreerbrevet skriver, at nå er det slutt på tiden med slaktoffer og røkoffer. Nei, som det heter, Kristus sier i det han kommer inn i verden, et legeme formet du for meg. Brennoffer og syndoffer ønsket du ikke. Og da sa jeg, her er jeg for å gjøre din vilje, Gud. Det er det vi også er kalt til, vi som er lemmer på Kristi legeme,
I den hellige ånd skal vi sammen med ham som er vårt hode, nettopp tre frem for Faderen og si: «Her er jeg for å gjøre din vilje, Gud.» Så lever vi i denne nye pakt, som er i Kristi blod, og ikke i brennoffer og syndoffer. Og i kraft av denne nye pakt er vi helliget gjennom Jesu Kristi legemes offer, en gang for alle, sier Hebreerbrevet. Ordet ble menneske av kjøtt og blod, og oppslo sin bolig iblant oss. Merk, det er den veien. Ordet ble menneske. Det er nettopp gjennom å være menneske av kjøtt og blod at vi også bærer ordet. Ikke nødvendigvis gjennom ordene i flertall. Nei, det er han som er ordet. Guds ord. Det er gjennom ham at vi i vår kropp av kjøtt og blod skal bære ham ut i menneskeheten. Så er dette da på mange måter også, slik vi ofte sier om pinsedag, er dette også kirkens fødselsdag. Og vi kan merke oss at det er Lukas som forteller oss både om Maria og om at kirken fødes i hans andre bind, Apostlenes gjerninger. Og i begge tilfeller peker det tilbake til verdens skapelse, hvor det heter at Guds ånd svevet over vannene. Der begynte det hele. Og så overskygger Guds ånd Maria, og Kristus fødes. Og likeså, ånden stiger ned over apostlene og Maria, og kirken fødes. Så åndelig og samtidig så konkret er vår tro. Amen.